så mye greier dere har med. Det er jo jul, så da. Her har du et stykk fint, ustresset gris. Har dette noe med jul å gjøre? Dette er jul for meg. Er du helt skamløs? Ja, det er et veldig bra uttrykk. Det likte jeg. Eivind, er du ferdig med å lage ribben, eller? Dette her tar jo timesvis. Se den delen, da. Der er tunga. Da sier jeg bare skål. Jul med Hellstrøm. Torsdag klokken 20:00.